Ståle, det bliver en lidt mærkelig kamp, den sidste hernede ved Atlanta Cup mod Spartak Moskva, fordi de får en tidlig udvisning, og I vinder ret stort. Hvordan oplevede du den fra bænken i dag? Vi åpner riktig godt, og så var det ikke noen tilfellighet at de får den utvisningen, fordi at vi åpner i høyt tempo. De sparer noen spillere, og da blir det den forskjellen jeg håper at det skal bli. Vi spiller hurtig på en ganske svær bane, så det var en god gjennomkøring, selv om selvfølgelig vi meget gerne ville ha spilt 11 mot 11 en lengre tid. Men til tross for det, at det blir en litt mærkelig kamp, hvor I spiller 11 mot 10 i en stor periode, får du så taget det med fra den du gerne ville? Ja og nei. Ja, fordi at du kan komme i den situasjonen her i en sesong også. Nei, fordi vi må gjerne ville hva skal vi si, bli satt på større defensive tester enn det vi ble i perioder i dag. Men alt i alt så viste spillerne stor fysisk kapasitet. Mange viste en hurtig bollomgang, og den må du også ha hvis du skal spille gjennom ti som ligger lavt. Og vi skapte mange sjanser, og jeg synes også at noen av de spillerne som du måske ja, noen spillere presser litt hårdere på enn det vi hadde forventet. Vi har en Bolano som på vei tilbake i full form nå. Det lenge siden sitter han så kroppslig sterk som han har vist seg i de siste ukene nede her. Det lenge siden, så det gjør at vi har flere muligheter selv om vi har en skade eller på. Hvis man løfter blikket sånn, litt over hele leiren hernede, hva synes du så det har vært for en tur I har fått ut av det? Nei, vi har fått mye ut av det, selv om det har vært et helvetes vær, måske i overkant mer regn for oss, men vi har fått gjort det vi skal lave. Selvfølgelig, vi ville meget gjerne ha fått teste oss riktig hårdt i det defensive i dag, men det ble ikke sånn. Så. Men jeg føler at vi er noenlunde klar. Og truppens innsats også i treningene hernede, hvordan synes du den har vært? Nei, den kan vi ikke klage på. Det har vært stor intensitet og riktig godt nivå til treningene, så alt fra de aller yngste til de eldste. Der er godt en uge til turneringen starter. Hva er det siste I skal arbeide på, innen det går løs opp i Aarhus? Det handler om å finpusse og være skadefri og holde formen, legge på det siste, ja, finpussen og taktiske detaljer, finne startoppstillingen til den første kampen, og så braker det løs, og forhåpentligvis med et uredd FCK-koll som skal slippe seg løs. Programmet presenteres av Unibet, sportsbetting på mobilen.